Har du noe spørsmål, bruk hashtag Spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen til Spør Kasper. Og jeg tenker sånn at la oss bare begynne med første spørsmål. Hvor mye koster vloggekameraet ditt? Mitt Canon 80D koster... Ja, huset koster 13 000 kroner. Det er ganske mye penger. Det finnes også veldig mye billigere kamera enn akkurat 13 000. Men jeg valgte dette kameraet her på grunn av at den har en 24 megapixel kamera. Den er kjapp i fokus, og den har også 60 fps. Jeg har også en Røde Video Mic Pro som ligger på ca. 2000 kroner med en GorillaPod fra Joby som ligger på 2000 kroner. Så utstyr koster, men som jeg sa, man må ikke ha det dyreste av det dyreste. Det finnes så klart veldig mye billigere kamera som gjør en suveren jobb. Hvem er det du ser på YouTube nå for tiden? For tiden så ser jeg veldig mye på veldig rart. Jeg ser veldig mye på folk som spiller Destiny. Det er jo folk som er engelske, så jeg er veldig mye Destiny av ting og tang av oppdateringer som kommer. Ting som har kommet, eller for eksempel hvordan få tak i diverse ting i Destiny. Ellers så er jeg jo, oppdaterer jeg litt på de norske YouTubere. For eksempel Truls, for å se hva han gjør. Ser jo hva gutterommet, og videre. Så jeg er liksom en blanding av å holde seg oppdatert i det norske YouTubet, og så er jo det å se litt på Destiny, og så er det litt å se på kamerautstyr og kamerating da. Er det et spørsmål du helst ikke vil få? Det har jeg ikke helt tenkt på. Jeg ser det er veldig mye en del spørsmål nedover. Det er noen spørsmål jeg ikke tar, spørsmål jeg husker jeg muligvis har svart på. Pleier jeg oftest ikke ta med, men er det noen spørsmål ikke jeg vil ha, så tar jeg oftest ikke med det. Men hittil så har ikke kommet noen spørsmål jeg helst ikke vil få. Det er jo så klart, man vil jo ikke helst ha spørsmål der for eksempel er privatliv og veldig sånne teite spørsmål, men det er veldig enkelt. Er det sånne spørsmål jeg virkelig vil ha, så tar jeg jo ikke med det. Hva slags gamingutstyr har du? Nå har jeg hatt dette gamingutstyret her ganske lenge. Jeg er fortsatt veldig glad i Razer. Jeg har enda ikke funnet noe som er bedre enn Razer. Så da har jeg egentlig bare fortsatt å ha kjøpt et Razer-ting hvis ting går i stykker eller nye ting kommer. Så jeg har jo Razer-musen, jeg har Razer-tastatur, jeg har sånn Razer-musematte som er sånn lyser, og så har vi Razer-headset. Så det er liksom veldig mye Razer da. Altså jeg har for eksempel som keyboard mitt er Razer Black Window Stealth. Du har den nye Razer-musen, jeg husker ikke helt hva den heter, den ser slik ut. Og så har du Razer Fly, eller hva den heter. Jeg husker ikke helt 100% navnet, men det er musematten til Razer. Vi har gamepaden til Razer, som heter Allraver, som ser sånn ut. Og så headsetet jeg bruker er jo Tiamat 7,1, og så... Ja, så det er veldig mye Razer da. Hvis du ville valgt på å ha 250 000 følger på en norsk kanal, eller 15 millioner på en engelsk kanal. Nå er 15 millioner ekstremt mye, men det er også 250 000. Men jeg hadde egentlig valgt 250 000 og fortsatt med det norskt. Ikke fordi, nå er ikke jeg så veldig, veldig, veldig flink i engelsk, så det er ene grunnen. Men jeg liker det norske community, så 250 000 hadde jeg valgt. Hvordan tror du spillgrafikken vil se ut i 2030? Jeg tror at spillgrafikken vil bli veldig fotorealistisk grafikk. At det er veldig, veldig nærme virkeligheten. Jeg håper kanskje at det blir mer sånn at du kanskje har en måte form for et eller annet foran deg som gjør at du føler deg mer inn i spillet. Det har jo kommet VR og det har kommet sånne ting nå. Jeg bare tror at det kommer en mer bedre utviklet VR som du muligvis kanskje kan føle litt mer av. Ikke at du får ekstremt vondt hvis ting skjer, men du føler litt om følelsen da når du sitter og spiller. Det håper jeg på, og jeg tror også det er fremtiden i 2030 faktisk.
Hva ville du gjort hvis du var inne i Destiny? Hvis jeg hadde vært inne i Destiny, så hadde det for første vært en sinnssykt syk verden. Destiny-verden er veldig... Det er fantastisk verden, men det er veldig, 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 veldig rare skapninger der. Det jeg hadde gjort, det er egentlig bare å stått og fighte og redde Destiny-verden og... Ja, ja, det er kanskje ikke spilt PvP da, for da dør jeg jo. Men som sagt, du har jo Ghost da, som du gjenoppliver deg, så du vil jo ikke dø på en måte. Du vil jo alltid holde deg i livet, så det spiller jo egentlig ikke noen rolle. Men jeg hadde nok gjort det jeg hadde gjort når jeg sitter og spiller på PlayStation. Det hadde jeg nok gjort i virkeligheten også. Hva er favorittfilmen din? Jeg har veldig mange favorittfilm, men skal vi ta en av dem, så må det bli Star Wars. Jeg liker hele serien av Star Wars. Det var ikke helt altså jeg likte ikke helt det siste Star Wars-filmen, men de første filmene og utover, de er sinnssykt bra. Og jeg bare liker liksom litt liksom, sånn, hva heter det, uvirkelige ting, lasersverd og zoom, zoom, og så jeg ler meg inn i filmen, så er det sånn at jeg ler meg så fælt inn at jeg tenker at, hadde det kult å vært en sånn karakter og kunne hatt en lasersverd. Så favorittfilmen blir da Star Wars. Hva er planene dine for fremtiden? Planene mine i fremtiden, hva blir det da? Det blir jo å drive med YouTube da. Lage video for dere, det blir å jobbe som freelancer, jobbe med Truls, forhåpentligvis jobbe med andre firmaer. Og videre, videre, så fremtiden er veldig mye lik sånn jeg driver med nå, men det blir egentlig YouTube, og så blir det egentlig å jobbe med film. Det er det jeg ser fremtiden. Eller fremtiden. Synes du YouTuberne burde si hvor mye de tjener og hvorfor? Jeg synes ikke at de burde si hvor mye de koster, eller hvor mye de tjener, eller det heter. Grunnen til det, det er at jeg føler at folk har ikke med hvor mye folk tjener. Om folk tjener 100 kroner, eller 10 000 kroner, eller million. Det spiller ingen rolle. Folk jobber og tjener penger på sin måte. Altså, det blir det samme om folk skulle spurt foreldrene dine, eller dere, hvor mye de tjener. Altså, om jeg hadde sagt hvor mye jeg tjener, altså, det spiller jo ingen rolle. Altså, jo da, da vet man kanskje, åh, Kasper tjener så mye, men det spiller jo ingen rolle. Altså, jeg vet at det er veldig mange som lurer på hvor mye YouTube tjener, fordi mange tror også at når man driver med YouTube, så blir man rike. Altså, jeg kan si det sånn at med min lille kanal, forhold til de store, store kanaler, så tjener ikke jeg mye penger. Altså, egentlig at jeg tjener ikke mye penger, men jeg tjener penger slik at jeg kan kjøpe spill og andre ting hvis jeg ønsker det. Men jeg føler at å fortelle andre hva man tjener, det har ikke folk med, egentlig greit. Altså, det er min mening, og jeg tror også det er flere som mener det samme. At folk har ikke noe med hvor mye folk tjener. Så det var egentlig svaret mitt. Hva synes du om Herman Dahl? Nå har ikke jeg sett så mye på Herman Dahl, men jeg vet jo klart hvem han er. Herman Dahl, slik jeg har sett det og vært innom kanalen, så er han en veldig, veldig dyktig person. Han lager fantastisk video, god kvalitet og sånne ting, men jeg kjenner han ikke på en måte... Mer enn det, enn å bare gått inn på kanalen og sett ny og ned og sett hvem han er og hva han driver med. Men ut fra det jeg har oppfattet, så er han veldig, veldig dyktig. Så fortsett med det, Herman Dahl. Er det gøy å jobbe for Truls? Kan du tulle med Truls og si at du jobber for noe andre? Det er hyggelig å jobbe med Truls. Han er en veldig dyktig person, han er veldig hyggelig, og vi interesserer seg for det samme. Vi er veldig interessert i sånn kamerating og filming og sånne ting, pluss at Truls lager også veldig god kvalitet på kanalen. Det med å tulle med Truls med deg jobbe for andre, det er ikke noe å tulle med, fordi jeg er en freelancer, så jeg jobber med Truls. Men jeg tar også oppdraget for andre folk, så han er veldig klar over det at jeg jobber også med andre folk enn bare han. Når var du fikk kjæreste, og skal dere gifte dere? Jeg fikk kjæreste for mange, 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 mange år siden. Jeg har vært sammen med hun nå i 8 år snart, så vil si at jeg traff hun for 8 år siden, så 8 år av livet mitt har vært helt fantastisk. Om vi skal gifte oss, det skal vi nok ikke gjøre. Ingen av oss vil gifte oss. Vi har ikke noen grunn til hvorfor vi ikke vil gifte oss, men vi føler bare ikke at vi er de personene som har lyst til å gifte oss da. Føler at å gifte seg, det vil ikke på en måte gjøre bedre eller noe forskjell i forholdet enn det som er nå da. Hvilken level er du på Pokemon Go? Jeg er i level 28. Jeg spiller ikke så veldig mye i Pokemon Go lenger også, fordi vinteren er kommet, det er kaldt og sånne ting.
Så det veldig mange av dere også, og venner av meg, som har dratt forbi meg, langt forbi meg. Men level 28, det funker også. Altså en vakker dag så kommer jeg kanskje til 30, vi får se. Vi får se hvor lenge Pokémon Go er levende. Hittil så prøver jeg bare å laste en gang i uka og komme opp til serie nummer 100 før jeg tar en avslutning av kanskje Pokémon Go, før det kanskje kommer noe nytt i Pokémon Go da. Hvor gammel er du? Det er jo mange som lurer hvor gammel jeg er. Jeg har jo litt informasjon nede i beskrivelsen. Der hvor det står hvilken redigeringsprogram jeg bruker, og kamera jeg bruker, og hvor gammel jeg er. Men ettersom du spør, så skal jeg svare på det. Jeg er 28 år, jeg blir 29 i april. Så vet du hvertfall hvor gammel jeg er. Det var alle spørsmålene for i dag. Jeg håper dere likte det. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen med en hashtag tomme opp, så jeg pleier å si. Ellers kan du kommentere nede i kommentarfeltet her med hashtag spør Kasper med ditt spørsmål. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!